Jan Arild Snoen, du er kommentator i Minerva. Kan du huske hva du sa i dette studio om Donald Trump sånn i sommer? Ja, om jeg sa det her, jeg sa det i hvert fall mange andre steder, og sikkert her også, som de aller fleste kommentatorer på den tiden, så var det ingen, eller veldig få, som trodde at Trump ville lede meningsmålingene på dette tidspunkt. Vi trodde at det skulle gå fortere over enn det har gjort. Fremdeles er det sånn at både jeg og de fleste kommentatorer tror ikke at det kommer til å vinne nominasjonen, men vi kan ikke utelukke det lenger. Hvor sikker eller usikker er du nå? Nei, så jeg gir han 10% sjans eller noe sånt. Ok. Så noen, om det skulle gå slik at han faktisk ender med å vinne denne nominasjonskampen, hva skjer da med det republikanske partiet? Nei, det er krise for partiet på flere måter. For det første så vil han antageligvis tape såpass klart for Hillary Clinton at han drar med seg partiet ned også. De kan risikere å miste ikke bare senatsflertallet, som de helt sikkert mister, etter min mening, hvis han blir nominert, men også flertallet i representantenes hus. Men de vil også på lang sikt plassere partiet helt feil. Altså, de har jo nå i mange år prøvd å jobbe seg inn mot ikke-hvite velgere. Det vil være veldig vanskelig med Trump. Så de vil bli satt 20 år tilbake hvis det skulle skje.